i matløte. Og får litt sherry. Det har du glemt å si. Ja, selvfølgelig. Etter at den kjølt ned og rett før servering, så har vi rørt inn... Det kunne vært champagne. Det kava. Jeg skal bjuke på mer enn det. Men det er rørt inn litt musserende. Og så er det lagt på et lite lokk av sprøstekt pancetta. Så da får vi en gode hjelpere ta en liten tur rundt med suppa. Det tar lang tid, det må stives, og det var sånn, det skal være sånn at det skal lage... Det er litt det der påfyllsmuligheter, du ser det. Det er helt greit å holde seg her. Hva gjør du, Kåre? Og nå skal jeg fyre opp bålet litt skikkelig, for nå skal vi runde av de der med litt sterk varme. Så må jeg ha litt ordentlig fres i bålet. Først. Så skal de kjøttet helt inntil i veldig kort tid. Det blir nok bedre når det virkelig begynner å brenne på det der, men... Steik! Om en liten stund så blir det veldig bra vei. Tenker du den planken? Du, dette er helt rått, Kåre. Nei, det er ikke det. Det er sånn jeg begynner liksom. Å bli stekt, rett og slett. Ja. Vi venter jo et smak på da, før vi liksom jubler på det. Det er viktig. Det er kjøtt, da. Det er landet. Det er ikke noe som røffere stykker du kan bringe. Nå må jeg gå og finne på det. Du får bare rope hvis du trenger å være assidanta.
Så rå spiser råder. Nei, det er ikke råd.